Takk, president. Jeg har lyst til å si at jeg setter pris på den ydmykheten som representanten de Ruiter kommer med. Jeg tror det var på høy tid, fordi vi får lett en følelse av at her setter man nok en gang ned et utvalg, vente og se på situasjoner som har vært bearbeidet, behandlet, og jeg er helt sikker på også at de administrative og tekniske forholdene i forhold til å endre en lov har vært det gått mange runder på tidligere når disse forslagene har vært behandlet. Fra min egen fylkeskommune så er jeg helt enig med statsråden når hun sier at det handler om evne til å prioritere. Og gradvis er det flere fylkeskommuner som faktisk gjør det. Også min fylkeskommune Østfold. I vinter hadde vi en ulykke i Eidsberg kommune med en buss som kjørte av veien, full av skolebarn. Det gikk heldigvis bra, men det var en sterk påminnelse om at det var bare tilfeldigheter som ikke gjorde at ulykken gikk veldig mye verre. Og da er det greit å minne om også at trafikksikkerhet handler om mer enn bare sitteplass og setebelte. Og det handler om krav til uniformering av skolebusser, og at vi får en kjøretøysforskrift som tydeliggjør det, og at kjøretøysforskriften som et minimum selvfølgelig følges. Men det andre, det er at vi også får trafikkregler som skjerpes, og det ligger i vårt Høyre sitt forslag, hvor det ikke er anledning til å kjøre forbi en skolebuss som stopper for av- og påstigning. Min egen erfaring er slik at når du bor på landsbygda så er det ikke alltid busslommer, så det blir slik at man stopper skolebussen ved de ulike veiskillene for av- og påstigning. Og jeg ber også om at statsråden merker seg at det er flere trafikksikkerhetstiltak som kan gjøres og som kan utvirkes til å gjøre skolehverdagen og tryggheten for de som transporteres i skolebuss bedre. Så jeg har lyst til å avlegge Fremskrittspartiet en liten visitt som sier at overgangsordninger på 5 år, det var liksom vel mye. Men det er greit å minne om at også fylkeskommunene er inne i anbudsprosesser hvor anbud gjelder, og det er ikke bare slik at man sier opp disse, og det skal forberedes og inngås nye. Og hvis Fremskrittspartiet tror at det å være mer offensiv og ikke ha en tidsbegrensning på en overgangsordning, så må jeg si at med Sorteviks innlegg her i sted, så kunne det jo gå både vinter og vår ganger mange år før dette kom på plass, og sånn sett så opplever nok jeg at Fremskrittspartiets forslag er mindre offensivt enn det å tidfeste en overgangsordning på 5 år. Takk, president.